Ja. Så klar for blitt? Ja. Det var jo, jeg og Jonas har snakket litt en stund om å spille eller lage et band. Ja, vi har snakket en stund. Vi hadde så mye demoer hjemme som liksom, det var kult å få spilt, liksom, eller spilt i låtene. Så da begynte jeg å lære meg å spille bass for å spille i band med Mikkel. Så jeg har ikke spilt bass noe særlig mer enn 2 år på en måte. Og så var det litt sånn... Jeg har liksom snakket mye med Mikkel, altså sånn, vi har alltid spilt i gitar og sånn, ikke sant? Og Mikkel har drømmemusikk, alltid. Og så har jeg liksom, hver gang jeg har vært full, så har jeg vært litt sånn, faen, skal vi ikke begynne å spille litt sammen og prøve noe greier? Og så har jeg aldri liksom tatt opp igjen, annet enn å ha vært full neste gang. Og så var det nå, for 2 år siden da, som jeg snublet inn i leiligheten til Mikkel, og så satt han tilfeldigvis på litt demoer. Tilfeldigvis, da. Og jeg fikk jo helt overtenning og inviterte meg selv med, ikke sant? Ja. Og så ble jeg litt sånn redd for at jeg hadde liksom presset meg på, men så var jeg sånn, nei, jeg ville jo det da. Det var helt perfekt, det var det vi trengte. Få deg inn, og så kan du pushe det ut, ikke sant? Få det ut i verden. Mr. Marketing her. Ja, ja. Så nå er vi her på X2. Ja. Helhet, eller? Ja, hvor oppstod navnet fra? Fra en, nå skal jeg si det? Nei, jeg kan ikke si det. Det er hemmelig. Ja, det er en hemmelighet. Det er en hemmelighet, faktisk. Men de som finner ut, de finner ut, tenker jeg. Så enkelt er det. Ja, men det er en... Det er fra... Det er hentet fra et sted. Det kan vi si. Ja. Det er en referanse. Too tough to die, så er det et hint. Ja, fint. Ja. Too tough to die. Ja. Det høres helt vildt. Ja, ja, men det er et hint. Og nå har vi et jævla mye bra hint her. Nå er det nok. Så nå må vi liksom kutte den. Vi må kutte det her. Ok, men i bioen deres på Instagram står det bølgebasert musikk som flyter på følelser. Hvilke følelser ønsker dere å vekke hos lytterne og publikummerne? Alle? Ja, absolutt alle. Det er mest gode. Hele spektret. Ja, mest gode. Ikke det liksom litt sånn... Jo. Ja, men det er lov å være litt trist da. Ja. Litt nostalgi må være lov, og litt sånn der, hva heter det? Hva heter ordet? Når du er... Trist? Er, jo, men melankolsk. Melankolsk, vet du. Ja. Ja. Det er en fin en. Men også god følelse. Nå har dere en ny sang, Sofaen min. Ja. Yes. Og det, nå sitter vi i sofaen, så det passer jo bra. Altså, helt knall, det. Men det er... hvordan har responsen vært på den, og musikkvideoen? Den har vært fin. Det er knall, det, altså. Ja. Det er ganske gode. Gode tilbakemeldinger, da. Ja. Hyggelig. Fikk vi med en god venn av oss. Erik Dæhren, shoutout til han. Stor shoutout til Erik Dæhren, vokalist til Svartepeng. Shoutout til Svartepeng, også. Ja. Shoutout til Svartepeng, altså. Ja. Han er liksom hovedkarakteren i den videoen, og han bare gjør seg selv, egentlig. Vi ga han fri tøyler, bare... Bare bruk sofaen. Og så filmer vi det. Eventuelt misbruken, og den mente om å brenne og ble ødelagt, så det... Ja. Det ble bra, det. Liksom forventet. Akkurat sånn det skulle være. Men når dere lager musikk, hvordan jobber dere da? Da er det... Main man Mikkel her. Det er liksom bare masse demoer som jeg har hatt hjemme, og så har vi bare... Så er vi bare så heldige at vi får lov til å være med og spille. Så er vi, hjelpere. Søte, snille hjelpere, kan man si. Et album vi venter, hva kan... Lytterne forventer? Mye forskjellig, egentlig. Vi har sittet og grublet på det selv. Men det er jo alltid fra litt sånne fine nepposanger til rock'n'roll, rett og slett. Ja, jeg vil si det. Det er liksom, altså, hvis man har giddet å granske Spotify-siden vår allerede, så vil de reflektere det, på en måte. Hele spektret, da. Hvis du skjønner. Det er litt sånn, ja, litt sånn overalt. Alt litt er verdt, ja. Kan man si. Og hvor mange sanger blir det albumet? 11. Ja, vi satser på 11. Og da har du siddet og jobbet med det, men når det har vært korona nå, eller hvordan... Vi begynte vel rett på nyåret. Vi var ganske effektive med det, faktisk. Ja. Da satt vi liksom litt sånn her i grove deadlines, og bare sånn, faen ass, nå skal vi faktisk... Vi måtte bare få gjort det, rett. Eller, egentlig så er det en lengre historie enn det, ass. Fordi vi begynte egentlig med EP. Ja, stemmer. Som vi spilte 2 ganger. Og så begynte vi med EP på nytt. Og så begynte vi med EP en tredje gang. Og så bare, faen, vi gjør album i stedet. Og når vi var ferdig med det, så var det sånn, faen, skal vi bare kjøre album i stedet? Når vi har brukt så lang tid på det greiene her, og bare... Er det på tide med det? Så da tenkte vi, faen, eller album. Ja, det ble det. Nå har dere hatt en del konserter, det kommer mange flere konserter fremover, men hva er målene som band? Spille så mye vi kan, altså. Er det ikke det? Spille så mye vi kan og gi ut fin musikk, altså. Gjør det vi gjør nå, bare ja. Mer. Største spillejobben, altså drømmespillejobben, hva er det?
hade inte det varit lite fett med Roskilde? Roskilde är villen. Alltså visst det finns en lama Roskilde kar här så vi agerar oss. Ja, sen åt till Danmark, ikk sant? Nej, men så de stora städerna i Oslo och Norge och liksom festivaler och så är ju fan det er jo det man vill då. Ja. Ja, vi vill spela på festivaler. Ja. Festivaler och allt möjligt liksom sån där vet inte. Det var hade varit alltså hvis man ska drömma så är det ju fett med utsålt Rockefeller en gång om men det är väl liksom där det är gratis att drömma. Ja. Till arena vet. Nej då men fan det nej. Nej Gjøvik stadion. Gjøvik stadion. Bire drama med mig Brian Adams spelade ju på utsålt Gjøvik stadion vet du. Toto vart på Bire var mig inte. Fan mig evig ferie nästa. Så vad är fett vad är det fetaste konsertminnet till nu? Ja, nästan så extra. Fan extra. Det var helt rått. Det var faktiskt jävla gøy här igår alltså. Första gången jag spelat på en så stor scen och liksom ja, jag vet inte. Ljuden var knall och jävla hyggliga folk och folk ja, dansa och koste sig och vi har liksom spelat på en del, vi spelat sån små scener på något sätt. Det är fett det jo, men ja, ja. Det var gøy att spela på. Men det har liksom överraskande nog alltså varje konsert vi har spelat har det blivit liksom vi digger att vara lite sån pessimister, ikk sant? Så vi är sån fan, oss kommer inte komma någon och så. Och så kommer det alltid överraskande många och folk är överraskande hyggliga alltså. Ja. Så det vi har egentligen bara haft goda De flesta ja, vi har inte bara blivit positivt då allt men det var jävligt gøy igår på extra.